Hi, mitt navn Sven Trygve Svensen. Jeg og min kone Rosne driver et lite prosjekt som heter Mathjelp på Sri Lanka. Der vi samler inn penger som gir mat til menneskene på Sri Lanka. Som dere har fulgt med på Facebook, så har vi gitt mat nå den siste måneden, og det har vært til stor glede for mange mennesker. Tusen takk for at du har vært med å gi penger og gaver til dette. Ved tillatelse så har vi nå fått filmer de mennesker på Sri Lanka som forteller deres historie. Det er noen korte filmsnutter. Så du får følge med på oversettelsen nedenfor, og så håper du vi til en god fornøyelse. Y'all go there, me? Yeah, but the scene that's it. Ah, mona the me. They have rasa. What mana bag, mana kudagan. How do you know? They have just rasa, or not? No, the pan Paul acti, no, the. Paul acti, no, no, mat. They have go there. Inne go there, no, ya. Amma la get there. They have mona the dunno taro ila kanna pulu ande. Bad dunno. Otra, me ha tiene el ganda. De corona para su tino, en esa otra de Omatino. O a single de Tamil de Matuituna. Catavi. Aprende a causa de que le da una causa de condición. Me mista me den, Mr. Kiana.